Vi begynner med Odda. Nevn en planet, da vel. Pluto. Du kødde med meg! Gratulerer. Gratulerer. Vi to var. Pluto er ikke en, en av de åtte planeter. Pluto er en planet. Pluto ble nedgradert til dvergplanet for 10 år siden. Nå. Ja, planet er dvergplanet. Dvergplanet. Ja, men det inngår ikke som de åtte. Hva sa du? Den inngår ikke som en av de åtte. Nei, men da er det, det er ikke mitt problem. Ja, men det ble en veldig fantastisk. Det er litt diskriminerende at fordi at noen er dverg, så skal de liksom ikke få lov å være med. Kortvoksplanet, som vi kaller det nå i 2015. Men nei, det er greit. Nei, men det er ok. Nei, det var synd, Odda. Hvorfor feirer vi nasjonaldagen 17. mai? For frigjøringen, frigjøringsdagen, grunnlovsjubileet, frigjøringen av grunnlovens jubileet sin dag. Det var feil. Hva? Hvorfor vi feirer 17. mai? Fordi kongen står på balkongen, liksom. Det er jo nei. Feil. Det er Norges grunnlovsdag av 1814. Jeg sa jo det! Ja, men du sa frigjøringsdagen. Ja, men er ikke de søsken? Nei, de er ikke søsken. Frihet et bilde til. Hvem er dette? Kvinnespørsmål. Å, jeg hater at du skjønner et kvinne. Det er Martha Stewart. Ja, selvfølgelig. Endelig, yes! Hvem er hun? Hvem er hun? Hun er en av, hun er sånn noen TV-kokk, skrivebok, alt. Sitt i fengsel. Ja vel. Ja. Er dere klare? Ja. Fint, vi kjører på. Hvilket land bruker internett mest? Janne? Afrika! Usa! Bra, Janne! Hæ? Afrika! Det var det du sa. USA! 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 Beklager! USA! Ja, men det er uansett feil, for det er Kina. Asia! Selvfølgelig Kina. Ja, det er Kina. Det er bestemt på Agoto. Unnskyld. Unnskyld. Afrika! Har du ikke vært i Afrika? Jo. Det er ikke en datamaskin. Jeg var der nede nå i 3 uker, jeg så ikke en. Men jeg tar bare det. Odda, forklar meg på 20 sekunder. Men dine egne ord. Først av alt, vil du ha den religiøse eller vitenskapelige fasiten? Hvis du har en religiøs forklaring på dette, så vil jeg gjerne høre den etterpå. Men først så tar vi den vitenskapelige forklaringen på hva er drivhuseffekten? Drivhuseffekten er jo oppvarming av klimagasser, som sørger for et ekstremt nedfall av sur nøbbe. Oppvarming av jordens oppvarming av freon. Hvorfor blir det varmere 5 sekunder igjen? Det er jordens oppvarming av jorden. Eller satans straff fordi vi er hedninger. Ja. Burde nesten fått kulden. Ja. Nei, hva ville du sagt, Henrik, du som sitter der og ivrer? At det er for mye CO2-gasser, eller? Ja, atmosfæren skal jo beskytte på en måte jorden, og at den holder seg sånn passe varm. Men når den blir fylt med mye ekstra stoffer... Da går sola sånn inne, ikke sant? Ja, så kommer ikke varmen seg ut, så det blir veldig varmt. Dette går bra, søst. Dette er... Men du skal høre... Jeg holder! Jeg kommer ikke til å miste den. Hør på spørsmålet nå, da. En periode under unionen med Sverige så det norske flagget slik ut. Hva kaltes det omstridte unionsmerket i øverste kvadrat mot flaggstangen? Hva det het? Du kan ikke hjelpe, hjelpe deg. Ja, pass, jeg har ikke peiling. Hvordan er det? Ah! Det er det verste jeg har vært borti. Du må holde han igjen til du klarer å svare riktig, vet du. Sa brura. Sa brura. Nei, men jeg fikk mensen nå, liksom. Jeg tror jeg det er godt å klikke i stedet også. Vil du prøve en gang til hva det heter? Nei. Svaret på denne oppgaven var sillesalaten. Du må holde tommelen rundt og gå fri. Du må holde tommelen, fordi... Petter Ost. Petter Ost. Og til slutt, Espen. Hva bør man som mann unngå når man skal hilse på en muslimsk kvinne i et arabisk land? Å tafse henne i skrittet.
Det, det burde man jo. Ja, det må jo, det lærer jo bankers. Det er en sånn grei husker det er riktig. På alle menn, egentlig. Ja, det er uavhengig av å unngå det. Ja, men det gjør man bare ikke i et arabisk land. Du må jo ha noe med... Man gjør det ikke i Norge. Det er man, ja, altså det er jo for så vidt riktig, men det er jo andre ting man... Jeg tror ikke man begynner der, det er ikke det første feil. Jeg vil bare safe si noe om man absolutt ikke... Det er skiltene på flyplassen og sånn. Altså, det er flere riktige svar. En mann som gjør, og så er det sånn kryss over. Og vil du, og hva er riktig svar? Det er unngå å håndhilse og se direkte i øynene. Vil jeg gjerne at du også er med ja, men det er noe med det. Jeg rekker jo aldri fram. Ja, men du sitter jo nærmest alle. Det er bare å kaste okay. over. Ok, Bonsvi, hva er dette? Hva er det den heller da? Det er den der oppe i snøen der. Vidmink? Ja, det er den oppe i snøen der. Vidmink? Nei, ja, snømus er riktig svar. Ja, det ligner på en snømus. Det ligner ikke mye på en mus. Ligner på en snømus. Odd Magnus. Oversett til engelsk. Favorittpålegget mitt er brunost. Tiden går. Hva sa du? Favorittpålegget mitt er brunost. Nekter å svare. Nekter å svare. Forslag. My favorite topping is... Brown cheese. Brown cheese. Brown, ja, for eksempel. Dag Otto, oversett. Nei, nå har jeg ikke sett på makan. No. I haven't seen on the stomach. Nei, jeg visste ikke hva jeg skulle si. Men, du tenker at det er sånn, nei, nå har jeg ikke sett på magen. Ja, ja, ja. I've never seen on the stomach. Det er bra. Det var tilbake på spørsmålet. Henrik. Gi meg svaret da. Ja, du kan si I've never seen anything like it, eller ja. I never er det også et... Indianer okay. kommer i meg. Ok, ja, men det er bra. Det var... Vi tar en bilde til, vi. Mm. Hvem er dette da, dere? Oi, oh, det er godt å si noe. Han har til og med vært og besøkt. Har du vært og besøkt, han? Ja, ja, ja. Mm. Hva heter han da? Jo, nå står jeg plutselig stille. Donald Trump? Nei, det er jo Donald Trump. Ja, det er det, men tiden var ute. Nei, jeg trodde du bare tøysa. Det har gått, og du fikk jernteppet. Ja, men det var vel ikke. Nå skulle jeg bare tøyse. Ja. YouTube er en populær tjeneste på internett. Nevn tre andre nettsteder med You eller Tube i seg. Det har gått, og. YouPorn. YOLO. You always love young. Du skal bare rikke på YouPorn alene. Ja, men jeg har bare hørt av noen andre. Espen, du bestemmer deg for å gå ned til Italia fra toppen der. Spist opp eggerøl. Og derfor så befinner du deg nå på en restaurant. Under middagen forteller du kelneren om den fantastiske turen til Mont Blanc. Noe han reagerer på denne måten til. Hva mener han med det? Han inviterer meg på rommet. Nei, men han gir rett og slett blanke faen, betyr det. Okay. Så i det du går ut døren, gir du en tommel opp for å glatte over den dårlige stemningen. Hva betyr egentlig en tommel opp i Italia? Det er å bli med på rommet. Det betyr opp i rumpa di. Du tar med deg kofferten og reiser videre til en by som er kjent for en rekke arkitektoniske severdigheter tegnet av Antoni Gaudí. Ah, hvilken... Barcelona. Ja, det er riktig. Ah. Oi, hva er det riktig med den bombe? Det er bombe, det er bombe. Ja. Ja, ja. Jeg er vondt på samme sted, vet du. Ja. Ja, jævla transport. Jævla ditten, altså. Vi skal på restaurantbesøk igjen. Denne gangen skal vi på restaurant i Brighton. Til forrett vil du ha fritert påfugl. Til hovedrett vil du ha indrefilet av jerv. Ja, vet du hva? Jeg skåner dere. Ja, du faen! Jeg skåner dere to. Ja, jeg skal huske på det. Hva sier du? Jeg hater deg. Mr. Powerize. Nei, det er dessverre feil. Henrik, hva skjer bort hos deg? Ja!
Skulle det vært riktig, så kunne du ha bestilt fried peacock and tenderloin of Wolverine. Stemmer. Veldig sjelden oppviser det, men i Brighton ganske vanlig. Vi begynner med deg, Dagotto. Jaha. Hva heter faren til Luke Skywalker i Star Wars? Jeg har aldri sett jeg har ikke sett det. Hva tror du han ville hette da, hvis du skulle tippe? Hva heter faren til Luke? Luke, Lucky Luke. Nei. Det det beste svaret. Ja. Nei, det rett svar. Nei. Han heter Darth Vader eller Anakin Skywalker. Ja, jeg vet, jeg kommer til å få kjeft av min sønn nå, for jeg burde ha sett det, men jeg har ikke sett det. I en undersøkelse gjort av et brittisk universitet kom det frem at vi forbrenner tre ganger så mange kalorier når vi ser på skrekkfilm kontra vanlig film. Og akkurat dette med å svi av kalorier i forbindelse med skumle og pissende filmer er noe vi skal utforske nærmere nå. Oi, det finnes jo sikkert andre typer filmer man forbrenner kalorier til. Men det skal ikke vi snakke om her, heldigvis, Dagotto. Nei, nei, det var. Deltakerne våre har nemlig fått på seg noen pulsmålere som også måler hvor mange kalorier hver av dere forbrenner til enhver tid. For å svare på dette spørsmålet må dere forbrenne tre kalorier. Hva slags blodsugende vesen er Dracula? Vær så god, forbrenn. Ja, det ikke noe som forbrent der ennå. Hasse jobber så godt han kan. Kom igjen! Null. Hasse har forbrent en kalori, det har gått, og en. Hasse har forbrent to kalorier. Sess har forbrent en, og Hasse... Der har Hasse forbrent tre kalorier. Nei, Chris! Ja, men han kom etterpå. Hva svaret ditt, Hasse? Vampyr. Vampyr, ja. Det riktig svar.